med at dere små bortskjemte snølvalper ikke har giddet å lese litt lokalhistorie om området her før dere kommer valsende inn på den helvete snedtraktoren deres. Under 2. verdenskrig så var Østfjorden en utrolig viktig plass for tyskerne. Det var en holdeplass for tyske krigsskip. Folk ble torturert og banket og mishandlet hver eneste dag. Tror man jeg sier det. Dette var onde satans jævla. Se hva da? Fortune and glory, kid. Beach.